Riktig god morgen, sier vi fra Hafjell. I dag har jeg funnet fram godstolen. Etter et par dager på ski så er det alltid godt å sette seg litt i godstolen og hvile litt ut. Men fortvil ikke, du skal få skirapport allikevel. Så vi starter helt øverst i Hafjell og melder om 90 cm med snø. Det begynner å bli litt mindre nederst i anlegget her i Hafjell. Der er det målt 40 cm. Barnebakken helt nederst er stengt, men så er det da det eneste som også er stengt i Hafjell. Men til alle barnefamilier, fortvil ikke. Helt øverst i anlegget så finnes det flotte forhold, også for de aller minste. Du merker at føret begynner å bli litt hardt, men det er gode tilbakemeldinger fra de som benytter seg av anlegget. I Kvitfjell, de melder om 110 cm med snø. Alle nedfarter er åpne, både på østsiden og på vestsiden. Og langrennsløypene, ja, samtlige løyper er også åpne i Kvitfjell. Vi var her forleden en liten tur i Sjusjøen og måtte teste langrennsløypene. Og de er også flotte. Vi har vært med både preppebilen innover i fjellet og sett litt på føret. De melder om 350 km ferdig preparerte langrennsløyper, som er nydelig i disse dager. Så nå er det bare å spenne på seg skiene og komme seg en tur ut.